Hei, jeg heter Silje Engenes. Jeg festivaldirektør for Kosmorama, Trondheim Internasjonale Filmfestival. I år så vi fra 5. til 11. mars på Prinsen Kino. I år så feirer vi Trondheim Kinos 100-årsjubileum, og i den forbindelse så har vi også åpningsfilmen Trondheimsreisen. Det en hyllest til hverdagslivet i Trondheim gjennom 100 år. Den laget med filmopptak fra byen fra 1906 fram til i dag. Og det kjente og ukjente stemmer fra vår by som forteller historiene. Vi har også filmer fra hele verden. Vi pleier å si at Kosmorama en jorda rundt reise på 80 filmer. Så det den billigste måten å få et nytt innblikk på verden, få nye perspektiver, kanskje møte noen folk, slå en prat om film, og på en måte bare dyrke det å gå på festival. Så kom inn i kinomørket med oss. Vi ses på festivalen.